Oslo er et sted for familieidyll. Men det finnes ofte elementer som sprekker denne boblen av lykke. Please, money, mister. Please, money. Give money for mister. Mister. Men det finnes håp. Tiggergranaten er nå kommet på markedet. Funksjonen er enkel. Vri slik. Thank you, thank you. Og du har 10 sekunder på å komme deg vekk. Tiggergranaten. Spreng en tigger, du også. Prøv også våre horegranater. Hi. Fire in the hole! Gjør søndagsturen til en fest. Oi.